Gino ser på deg som en av de sterkeste fra Joker i dag. Kan du, hva er planen? Altså, jeg kan vel ikke røpe hele planen, men altså, planen er selvfølgelig å være topp i avslutning her. Det blir jo en veldig, veldig hard spurt. Det blir en skikkelig syrespurt, og hvor det gjelder å disponere kreftene riktig da, helt frem til slutten og virkelig ha noe spurte med. Og det, vi har flere sterke kort å spille på, og jeg nok en av dem. Og vi kommer til å gjøre alt for å gå for seier i dag. Det er jo nesten samme spurt for noen år siden, der du gjorde det ganske bra, kan du si. Skal du kopiere? Kjenner du spurten såpass at du kan gjør det samme igjen? Jeg kjenner spurten ganske bra. Jeg har trent inn noen ganger og hatt litt hardkjør inn før i uka. Og det er en spurt som vil nok kanskje ikke skille like mye som de gjorde i 2011. Fordi da gikk vi helt opp til Bøkeskogen. Nå er det litt slakere på toppen. Men det er en hard spurt som jeg kjenner ganske godt, ja. Tusen hjertelig.